Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Krimfestivalen. Jeg heter Kari Birkeland, og det veldig hyggelig for meg å sitte her sammen med Trude Teige og Torkil Damhaug. Og denne solfylte lørdagsformiddagen skal vi altså diskutere det ondes problem, intet mindre. Velkommen begge to, aller først. Vi drev og diskuterte dette litt i går, vi Torkil. Ble liksom ikke ferdig da vi hadde hatt et bokbad, så ble vi sittende her. Vi sittende på scenen. Det er vel et tema som vi fort blir engasjert i. Så ja, ja, vi fortsetter i dag. Vi fortsetter i dag. Trude, så fin dress. Takk. Det er min powersuit. Ja, nemlig. Det er det vi kjører på. Men Trude, som mangeårig journalist, så har jo du dekket masse forferdelige saker. Grusomme hendelser. Lar du deg fortsatt overraske av ondskap? Jeg tror som journalist så kommer man borti veldig mange saker, og at man etter hvert blir litt sånn avstumpet nesten. At man tenker, det finnes, sånn er det der ute. Det finnes ondskap, det finnes mennesker som gjør onde ting, og man forholder seg til det som et fakta. En fakta at det er sånn været er, rett og slett. Så jeg blir ikke alltid så veldig overrasket, eller jeg blir ikke overrasket over at det skjer ondskapsfulle ting. Men det som overrasker meg av og til er jo altså, hva folk kan få seg til å gjøre av ondskap. Hva sier du, Torkil? Blir du overrasket? Ja, jeg lar meg overraske fortsatt, selv om du lever i en verden hvor det begås ufattelige grusomheter. Så det har jeg nok. Men med min bakgrunn fra psykiatrien så dreier det seg jo veldig mye om å prøve å forstå hva er det som får et menneske til å begå handlinger. Jeg har hatt noen i behandling som har begått drap eller begått overgrep, og da for å kunne gjøre noe for noen så er det nødt til å komme nærmere inn på en forståelse av hva som ligger bak. Hvorfor skjedde dette? Men har du klart å finne noe svar på det? Hva er det som driver folk til de verste tingene? Ja, nå finnes det mange svar på det, og jeg har jo ikke ett svar, men jeg tror nok både gjennom min bakgrunn som lege og psykiater, også ut fra å følge med på hva som skjer i verden, så har jeg i hvert fall forsøkt å sirkle inn noen av disse spørsmålene. Hva er det som gjør, og hva er det som driver oss til å begå onde gjerninger? Ja, hva er det da? Det er, ja, først så tror jeg det kan være nyttig å ha et begrep om hva snakker vi om når vi snakker om ondskap. Altså, hva er begrepet? Og for meg har det vært nyttig å sirkle det inn såpass enkelt som at det er når du begår en gjerning som du vet skader et annet menneske, fysisk eller psykisk, og du vet om det, så du gjør det med en hensikt. Så har du selvfølgelig snakk om hvor det er selvforsvar eller forsvar av folk som trenger beskyttelse, som vil falle utenom. Men vi nærmer oss noe der at det er en bevisst handling for å påføre et annet menneske smerte. Men kan ondskap også være å la være å gjøre ting? Ja, det er jo en form for ondskap hvis et menneske trenger å reddes, og du vet det, og du bare blir stående og ser på det. Så tenker jeg det er det. Men jeg har sagt det veldig mange ganger, jeg kan godt gjenta det i forhold til det å skrive krim, da. At det som interesserer meg mest når jeg skriver selv, det er hvor kom denne gjerninga ifra? Hvor kom denne handlinga ifra? Hva var det som skjedde? Og så tenker jeg sånn at i utgangspunktet så er vi fødde helt like. Vi er små, uskyldige barn. Og så er det noen av disse uskyldige barna som vekser opp og blir tenåringer eller voksne. Og så blir de skyldige. Så vi går fra å være uskyldige til å bli skyldige. Og da skjer det et eller annet på veien. Og hvis jeg går inn i en rettsak, en drapsak for eksempel, rettsak, og sitter i salen og hører på, eller overgrepssak eller sånne ting, så kan du være 99% sikker på at du får historien om et ødelagt barn. Så veldig ofte, så, i hvert fall når jeg skriver, så er jeg mer, eller like mye da, interessert i historien til gjerningspersonen. Hva var det? Var det
samfunnet som svikta, var det heimen, foreldre, ble vedkommende utsatt for overgrep selv. Hva gikk det galt i det livet fra å være helt uskyldig til å bli for eksempel en drapsperson? Og det synes jeg også når jeg leser litteratur, at den krimlitteraturen som klarer å beskrive forholdene rundt gjerningspersonen og gi meg også en forklaring at ondskap er ikke bare noe som ok, her har vi en seriemorder i Oslo, ondskapen er løs i Oslo, ikke sant? Men hvor kommer det fra? Og jeg har reflektert veldig mye rundt det når jeg har skrivet true crime-bok også, og gått inn i virkelige saker, der jeg ikke sitter og finner på ting, men der ting har skjedd, og da kan du se mye av det samme, at det er noe som har gått galt i et menneskes liv som klarer å utøve vondskap, i alle fall i de fleste tilfeller. Ja, men er det alltid en forklaring, så som Trude sier, altså at barndom eller sviktende omsorg, eller kan man være født ond? Jeg tror ikke man er født ond, fordi det er et begrep som vi bruker på gjerninger som begås av mennesker. Jeg tror ikke at vi er født like. Noen er født med en større kapasitet, eller kanskje en mangel som har med biologi å gjøre, som gjør at de lett vil kunne begå onde gjerninger. Og det dreier seg om mulighet, altså om en svikt i evnen til å utvikle empati, som selvfølgelig har veldig mye med barndom, oppvekst og miljøet du er i, men som også har noe med hjernens sammensetning å gjøre, hjerneanatomi, hjernefysiologi. Forskning kan peke i retning av at mange av de som da ender opp med en sånn form for psykopati-lignende diagnose, at mange av de kan ha en underutviklet evne til empati som har å gjøre med at visse deler av hjernen ikke fungerer helt sånn som det skal. Så derfor så er vi ikke født like. Ingen er født onde, men vi er ikke født ulike. Vi er født ulike, og for noen så blir det en mye lengre vei til det å bli et godt menneske enn det er for andre. Men da er du veldig avhengig av hva slags oppvekstvilkår du kommer i da, ikke sant? Og hvor mye kjærlighet du får. Jeg tenker at du kan ha en helt normal hjerne, men du vekst opp uten kjærlighet, uten å lære deg den evna til omsorg, og at du da får underutviklet en empatisk forståelse, for eksempel. Helt enig. Men kan man tenke seg det motsatte også? Altså, du er født med denne, i og med at du sier at nå er det veldig mye forskning på dette, at noen faktisk har en sammensetning i hjernen som gjør at du mangler en del vesentlige egenskaper. Men kan man da tenke seg at man kan være født da slik, men så blir man så tatt godt hånd om i oppveksten at det ikke får utvikle seg? Ja, det er nok ganske sikkert. Dette er jo en samvirkning mellom arv og miljø, altså det biologiske og det miljøet du vokser opp i. Og hvis du vokser opp i et miljø som tar veldig godt vare på deg, og du får veldig mye god omsorg og empati, så lærer du jo mye av det også. Og det kan kompensere for noe mangler du er født med. Jeg har et eksempel fra, jeg har gitt ut en true crime-bok sammen med Eva B. Ragde, som vi skal snakke om senere her i dag. Og en av de sakene vi forteller om der, det mener jeg er en psykopat. En mann, en ekte mann. Og det var da når den saken kom for noen år siden, så var det den strengeste straffen som var gitt i Norge i en mishandlingssak. Men det som var veldig interessant der er jo psykopaten, ikke sant? Men i kombinasjon med rus, så gikk det helt av skaftet, ikke sant? Og den typen grusomhet, bestialske mishandlingsmetode som hans kone ble utsatt for, begge, godt utdannet, bodde pent, det var ingenting som man på en måte tenkte at her var det noe som ikke stemte, er så utenkelig nesten for meg som krimforfatter å komme på det han gjorde med henne. At jeg tenker der er noen andre trigger også, for eksempel rus da, som er viktig. Men Trude, du nevnte det selv altså, på åstedet som jo skal snakkes om senere her i dag på Krimfestivalen, sammen med kriminaltekniker Eva Ragde. Og det er klart, finner man et drapsoffer, så er jo det et bevis på ondskap. Men har dere eksempler fra boka på andre bevis man har funnet, som rett og slett utover drepte mennesker, som er sånn tegn på ondskap? At man gjør noe litt ekstra
ondt. Ja, altså, altså i denne saken ja. Som jeg nevnte, da, ikke sant? Hvis du ser på beviser i den saken der, så, så er det så typisk en sak der denne kvinnen er halvt død, kommer på sykehus, vil ikke anmelde mannen. Ikke sant? Og krimteknikeren må da gå inn i en leilighet. Der har det vært politifolk før. To politibetjenter som kommer til den leiligheten der mishandlingen har skjedd. De ser ingen tegn på at det har foregått mishandling. Men så kommer krimteknikerne inn, og så ser de skade på vegger eller møbler eller ting og sånt, og så, som de ser på en helt annen måte. Ikke sant? Og jeg tenker at, et sånt bevis på ondskapen hun ble utsett for, det var alt håret han hadde revet av henne som han hadde samlet på. Mm. Ikke sant? Uhyggelig. Ja. Nå snakker vi jo veldig mye om den, det vi kan kalle den sadistiske ondskapen. Det er noen som finner tilfredsstillelse i å påføre andre smerte. Du er jo litt inne på dette, det spørsmålet du stilte i sted. Du unnlater å gjøre noe. Er det en form for ondskap? Og det kan jo absolutt være. Det ser vi jo i mange, hvis du lever i et samfunn, en kultur som systematisk begår overgrep, som for eksempel naziregimet i Tyskland, så var det å unnlate å gjøre når du vet om det, men lar det skje. Det er jo også en form for ondskap. Og det kan jo hende at, og det er altså dette som da ofte kalles for ondskapens banalitet. Og vi i Norge i dag, som lever i et helt annet samfunn, et av de frieste samfunnene som historien har sett, vi må også være klare over at vi kan komme i en situasjon hvor samfunnet, kulturen, behandler mennesker på en sånn måte, så vi har unnlatt å si fra. For eksempel når det gjelder flyktninger og flyktningers skjebne, så er det en politikk som vi kanskje da slutter oss til, som fører til at mennesker blir påført store lidelser og smerter. Mm. Og en annen ting er jo dette med hva vi gjør med de neste generasjonene hvis vi fortsetter dette med, altså med CO2-utslipp og forbruk av naturressurser i det tempo vi gjør. Hva gjør vi i forhold til hvordan blir det å leve for neste generasjonene? Mm. Det er også en problemstilling der. La vi dette skje, eller sier vi fra? Det med krig er jo, når du snakker om nazisme og sånn, jeg har jo skrevet om 2. verdenskrig i flere sammenhenger, og tyskerjentene, og hvordan de ble behandlet. Og jeg måtte fundere veldig mye på det, for jeg endte jo opp med research i en by i det som ble Øst-Tyskland etter krigen. Og den byens historie blåser med banen, fordi man tenker at ok, tyskerne dro til Sovjetunionen eller Russland, gjorde mye ondskap mot sivilbefolkning og andre. Men så skjer det at russerne kommer til Tyskland og rykker vestover, og så begår de kanskje ondskap som er minst like ille mot det sivile. Ikke sant? De voldtar alle kvinnene de dreper. Ikke sant? Det er for 250 000 barn i Tyskland med russiske fedre på grunn av voldtekter. Ikke sant? Og nå sitter jeg og skriver om japansk fangenskap under 2. verdenskrig, og det er enda verre. Ikke sant? Og jeg har sittet og tenkt, hva kommer denne ondskapen ifra? Dette å fornedre og undertrykke og drepe til og med uskyldige barn og kvinner i interneringsleire. Og da er det interessant. Da kan du se på Kompani Lauritzen, så kan du se at du kommer inn der, og så blir du plutselig en del av en kultur som sier at sånn skal du oppføre deg. Og dette skjer med menn i krig, soldater, nesten uansett hva slags nasjon det kommer fra. Amerikanerne gjorde i Vietnam, det samme skjedde på Balkan, ikke sant? Vi ser det i Midtøsten, og begge sier det like ille omtrent. Men det er jo interessant, tenk på det som Trude snakker om, altså for eksempel hvordan vanlig nordmann behandler tysker jenter, da, for å bruke et sånt begrep, ikke sant? Hvor vi har jo mye ondskapsfullhet i oss alle sammen. Og tenk på den siste boka, Torkel, Se en annen vei, den er jo fra Budapest og har jo tråd tilbake til 2. verdenskrig, og det handler jo veldig mye om hukommelse og fortrenging, ikke sant? Og hvordan vi rett og slett evner å bare legge lokk på vanskelige historier, både kollektivt og individuelt. Mm. Som jeg synes også, vi ser jo det litt nå i forbindelse med Morten Michelet sine bøker, at vi faktisk kanskje må gå litt i oss selv og tørre å ta denne kollektive hukommelse. Hvorfor er du så interessert i hukommelse og fortrenging?
Det er... Jeg fortrenger, jeg er kanskje ikke så rart som psykiater, men hukommelse. For det første kan man si at som forfatter så er hukommelsen et av de viktigste redskapene du har, det å huske. Så hukommelse er jo fascinerende for så vidt, men jeg har alltid interessert meg for hva er det som gjør at vi husker visse ting. Og det vil jo ofte være de tingene som passer med den historien vi har om oss selv og om livet vårt. Det har vi en tendens til å huske. Altså hvem jeg er, om jeg er vellykket eller mislykket, så plukker vi gjerne ut minnestoff som vil understreke den. Eller den familiehistorien vi lever i, der lager vi ofte sånn bilde av hvem familien vår er, og så er det visse ting som vi husker som blir den familiens felles hukommelse som bekrefter hvem vi er, og i samfunn og en kultur. Og for nordmenn så er jo den med motstanden under krigen, en del av vår identitet, altså etterkrigsgenerasjonens identitet. Og det var jo lenge veldig vanskelig å pirke bort i det i det hele tatt, at det da kanskje ikke var alt som var like bra som skjedde. Men så har vi kommet til en ny tid, nye generasjoner som nå kan se på dette på nytt med nye øyne, uten at det rokker så mye ved den identiteten som vi hadde. Men det må jo selvfølgelig gjøres på en historisk forsvarlig måte. Du må bruke kilder på en god og nøktern måte å kunne underbygge det du påstår. Så det er en interessant diskusjon, selvfølgelig. Men det er interessant dette med fortrenging, synes jeg. For la oss si, nå har det jo vært veldig mye snakk om Baneheia-saken igjen. Vi skal ikke gå inn på skyldspørsmål der, men det er jo også en post senere i dag med boka til Jahr om saken. Mange har sett dokumentaren og podcasten. Men Torkel, kan man tenke seg at man kan gjøre slike grufulle handlinger ikke bli tatt og klare å leve videre, altså fortrenge det? Ja, det er det jo eksempler på. Det er hvis du da mangler denne, hvis du har en sterk svekket empati, vi kommer stadig tilbake til det begrepet, det er jo nøkkelen for å forstå, tenker jeg, hvordan du begår onde handlinger. Det at du på en måte kan enten altså, ha en nedsatt, altså empatien din fungerer ikke som skal, eller at du kan sette den ut av spill for en tid. Og det gjør vi jo, det er vi avhengig av å måtte gjøre også. Men at mennesker er så skadet, altså har så liten evne til empati, at de etterpå ikke kjenner noen anger, ikke noen form for skyld eller samvittighet, og kan leve hele livet etter å ha begått de verste handlinger, det ser vi dessverre eksempler på. Vi har jo en massemorder som sitter i fengsel etter det som skjedde for snart 10 år siden, som ikke viser noen tegn til anger. Og jeg var til stede, det var kanskje dere også, under noe av rettssaken mot ham. Og det han ga uttrykk for var det eneste han var angret på, var at han ikke var mer effektiv og fikk drept flere mennesker. Så tilsynelatende ser det ut som et eksempel på et menneske som kan leve med etter å ha begått de verste ugjerninger uten å kjenne anger. Og da er det noe ved det menneskelige som er skadet, og kanskje skadet for godt. Og tenker du da at det er biologi, er det oppvekst, eller er det en kombinasjon? Ja, og det er skrevet mye, og vi trenger å forstå Behring Breivik best mulig, nettopp for å bearbeide det traumet det er for hele samfunnet, men også for å kunne se hvordan unngår vi at noe slikt skjer igjen. Og det som jeg har kunnet se så langt, er at dette er en kombinasjon av medfødt dysfunksjon og et oppvekstmiljø som forsterker denne svekkelsen som er der fra begynnelsen også. Det er rart, jeg tenker tilbake også på journalisters rolle i, ikke sant, husker du, altså i ettertid da, så mange journalister som dekket for eksempel da Baneheia-saken og også naturligvis Utøya, men det der monsterbildet for eksempel man skapte av Viggo Kristiansen, helt, altså mange journalister i ettertid har tenkt at, altså, vi gjorde det, folk gjorde det. Hvorfor driver man med sånt, Trude? Hva er det for slags mekanismer som foregår i oss da? Når vi jeg tror det handler, altså, først og fremst så handler det om en sånn sak at vi alle, som ikke engang er berørt av selve saken, må få et svar. Vi må henge liksom den bjella på katten, vi må vite hvem er det som har gjort dette her, ikke sant? Og det føler jo også journalister, tenker jeg, ganske stort ansvar for.
Men det begynner jo ikke med journalisterne, det å skape det monsterbildet. Det begynner jo med den informasjonen journalisterne får ut ifra politiet. Og jeg tenker det som, og hvis man da får den informasjonen som man fikk fra politiet der, så har jo pressen og journalister da et monsterbilde allereie, ikke sant? Som man kanskje slår enda større opp. Og jeg tenker det som for meg kanskje fremstår som noe av det mest interessante med at Baneheia-saker kommer opp igjen, er ikke at journalister hadde skylapper på den saken, men om politiet hadde det. Det tenker jeg er det viktigste å få ut av den, den nye rettssaken der. Om det kommer frem ting der som tyder på... Og ikke minst på, bevis som dere... Jo, jo, ja, men det er jo det det handler om. Ja, men som tyder på at, at politiet har feiltolket bevis eller ikke, ikke lagt vekt på bevis. Alt dette som man er så opptatt av nå, at, at politiet ikke skal... Vi hører jo politiet hele tiden si alle rettssaker, eller i alle saker er etterforsket, at vi har mange teorier. Det er alt for tidlig å binde seg. Og spørsmålet for meg er om man gjorde det for tidlig i Baneheia-saken. Ja, det er jo... Jeg synes det er kjempespennende. Men Torkel, jeg tenkte på en annen ting innenfor rettspsykiatrien. Altså de begrep man brukte for 20 år siden. Man sa for eksempel sinnssyke gjerningsøyeblikket. For det har jo vært flere i disse dokumentarene har jo rettspsykiaternes vurdering kommet fram. Man bruker også begreper som varig sjekkede sjel, nei, svekkede sjelsevner. Og det gjør man ikke lenger. Dette med å være psykotisk, altså man bruker ikke sinnssyk, men å være psykotisk i gjerningsøyeblikket, det er jo fortsatt en viktig bedømning. Fordi da skal du jo fritas for straff og, og få behandling for det. Så det. Men man har nok fått andre begreper som da er mer presise. Man bruker ikke bare svekkede... Nei, hvorfor ikke? Nei, det er vel et begrep som er ganske upresist som man brukte, og dette med altså, sjelsevner, hva er det? Ja, hva er det? På den tiden man satt tilbakestående. Ja, men hva sier man nå da? Nå kan ikke jeg si om rettspsykiaterne bruker et tilsvarende begrep, men man vil gå inn på dette med, som vi snakker om her, med evne til empati og svekket evne til å sette seg i en annen sted, og det vil man jo se på, og da kanskje bruke de begrepene nærmere i stedet. Men jeg tenkte også å tilføye, det er veldig viktig at vi får en avklaring i forhold til skyldspørsmål, hvis man kan få det, det ønsker vel alle. Men dette med at det ble laget et monsterbilde, som du spurte om, det tror jeg selvfølgelig, det er et behov for å få avklart denne saken. Det er så grusomt, vi må få et svar. Men det kan hende at det er et behov for oss også, fordi sånn som vi snakker om ondskap nå, så er det noe alle kan begå onde gjerninger. Alle har den evnen i seg. Og da har vi nok også det i oss at vi gjerne vil legge ondskapen et annet sted. Og projisere den ut og lage monsterbilder eller lage hekser og drive heksejakt, at det er noe for å på en måte kjenne at man frir seg fra den ondskapen man har mulighet for å begå selv. Og det tror jeg nok kan forsterke den typen fokus i straffesaker. At noen blir skurkene og de blir de onde. Og vi bygger opp, vi er med å bygge opp under det. Ja, og i journalistikken er det jo andre mekanismer. Vi skal jo ha folk til å klikke på saker på nett, ikke sant? Og det å bruke sånn begrep som monstere fra Baneheia eller sånne ting er jo liksom det sånn, så journalister eller mediehus tjener penger på det. Så det er jo noe med å blåse ting ut av alle proporsjoner også av og til, bare for å få folk til å søke til og lese det. Lese den saken, ja. Dere, ja, det var et fælt tema på en, men det er jo veldig interessant. Og nå, du sa tidligere at du skriver jo nå faktisk igjen da, en historisk roman. Du endrer jo, der er litt Kajsa Koren, og så er det litt Åsted. Og nå er det morfaren din sin historie vi skal... Ja, det er ikke min morfar, for alle folk tror det. Første ja, alle heter... tror det er din mormor, og det er ikke ja, det. Nei. Men mormor danset i regnet blei og har jo vært en kjempesuksess. Så nå tenkte jeg at nå kan jeg skrive henne manns historie, altså morfars historie. Og det er også en krigshistorie, så nå har jeg virkelig gått... Jeg har aldri, som jeg sa tidligere, tenkt så mye over ondskap og hva ondskapen kommer ifra. Så når jeg har brukt kanskje 5 år nå på å forske på
krigen i Sørøst-Asia, i Stillehavet, og Japans rolle. Og så oppdaget jeg plutselig at det satt nesten 1000 nordmenn, mest menn, men kvinner og norske barn i japanske fangeleire under det mest grusomme forhold med de forferdelige avstraffingsmetoder. Og da, når jeg gikk inn i det, så tenkte jeg, hva kommer all den ondskapen ifra i denne krigen? Denne japanske bushido-kulturen og ikke ta på ansikt og alt det der. Så det har jeg drivet og forsket på i noen år. Vi ser frem til, det ser vi frem til, og du... Torkel, du skriver om kvinnelige programledere i TV. Ja, den nye boken min nå, så er utgangspunktet at tidligere nyhetsanker som nå har sitt eget program i NRK blir funnet drept i sitt barndomshjem. Mm. Og hva setter det i gang i nærmeste miljø rundt henne? Og hvem kan stå bak en så grusom handling? Det høres. Hva skriver du om ja. Sånne som oss? Vi blir veldig nysgjerrige nå. Hallo. Jeg har truffet så mange av dere etter hvert. Dette er jo også fordi rundt dette å være profilert, og det er jo en underliggende den makten du får ved å være et mediemenneske og som kan påvirke mange. Det er et underliggende tema her, så det er vel et... hovedårsaken. Dette skal vi lese, Kari. Vi gleder oss veldig. Nå kommer Knut her, og klokken går. Så tusen takk og lykke til begge to med prosjektene. Tusen takk til alle som ser på, og det må du jo fortsette å gjøre, for på krimfestivalen.no kan man få med seg alt som skjer når man selv vil. Det er 50 forfattermøter som dette. Så følg med. Takk for nå.